det er veldig få politikere som tør å ta opp denne kampen med miljø. Med å si at faktisk elbiler, det er et klimahysteri. Jeg tror heller på andre måter, at man kan få fornybar energi og bruke den i form av drivkraft på bil, da. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Thomas Skyberg. Tusen takk. Og du er med i ringsakerlista. Det stemmer. Ja. Ja. Jeg har jo satt meg litt mer inn i politikken nå. Det dere andre bruker forferdelig mye tid på det, tenker jeg. Veldig bra å sette pris på at folk gjør det. Men ringsakerlista, den har jeg ikke hørt om før. Nei. Det er egentlig et ganske nytt parti som kom i... Ja, i slutten av 2009, tror jeg, det var omtrent. Ja, ja. Hovedsakelig så var det Ole Berg som var med og stiftet partiet for nordre del av Ringsaker. Ja. Det er derfor det heter Ringsakerlista. Men er Ringsakerlista eller Ringsakerlista, eller altså, dere kom jo aldri på Stortinget, gjorde dere? Nei, vi er et kommunalt parti. Okay. Som ikke driver på landsbasis. Da. Men hvordan vil det fungere da? For det blir veldig vanskelig å få gjennom saken deres da. Ja. Hvis dere ikke har på en måte røtter inn i heksegryta inn i Oslo. Ja, men vi tenker at vi kan få gjort veldig mye i kommunen her. Hvis vi på en måte får nå da et mer levende demokrati. Ja. For i dag så er det jo rent flertall med Arbeiderpartiet. Ja. Og det hindrer jo mye av den diskusjonen vi kan få da, i kommunen, om skal vi bygge, skal vi gi til prosjekter, ikke sant? Hva er det som dere mener da? Det vi mener er jo at det brukes veldig mye penger på prestisjebygg i kommunen her. Ja. Det er fint og flott med parker og leying av bassenger og sånn. Ja, ja, ja. Men sitter vi oppå det liksom? Vi sitter oppå det, så det blir litt rart å prate om det. Ja. Men det handler jo litt om det at det er mye penger det er snakk om. På en måte. Og vi synes det er skoler, sykehjem, sånne type ting som må pusses opp før vi da bygger prestisjebygg. Og det mener vi er viktig for at vi liksom kan mette da innbyggernes... Har du noen sånne klassiske ting som kan sette meg inn i der vi har brukt penger helt feil ifølge boka deres da? Jeg mener jo bassengsaken. Bassengsaken, ja. Men der er det jo en Arthur som har bygd, men kommunen leier det. Ja, vi leier det for en halv milliard på 30 år. Ja. Og det er over 500 millioner kroner. Og de 500 millioner kronene kunne vi jo fint brukt til å for eksempel da pusse opp ungdomsskoler som er råtne og falleferdige i... Men basseng trenger vi jo. Basseng trenger vi, men jeg mener jo også at vi kan bygge mye billigere basseng i form av at vi har en veldig fin innsjø i innlandet, og det er jo der folk drukner. Ja. Det er jo stort sett ikke i disse svømmeanleggene som er. Og da mener jeg at det er kanskje viktigere at vi da fokuserer på hvor er det folk i realiteten egentlig drukner. Ja. De er i Mjøsa og ikke i et basseng, stort sett. Ja, ja. Og der kan man da ha på en måte da, mer kompetanse inn i skolen, i form av at da kan du også legge til rette for å kunne drive svømmeundervisning i Mjøsa. Ja, det blir jo litt sånn der, men nå har vi jo kommet til det sånn der, samfunnet har jo vært mer sånn finskuren da. Garderober og styr og stell, så hadde det kommet en unge alt med flott bit, så hadde jo skolen vært saksøkt, antageligvis ta noen foreldre. Altså. Så jeg vet ikke rent sånn praktisk om det lar seg gjøre, men jeg vet i hvert fall, men nå har jeg ikke satt meg inn i den bassengpolitikken, men jeg vet ikke hvor mye det koster å busse inn til Ankerskogen og sånne ting, men jeg vet i hvert fall at de døtrene mine, når vi har vært på ferietur og vi har hatt tilgjengelig basseng, så har det skjedd veldig mye sånn med den refleksen deres. Altså mye bassengtid på barn føler jeg meg veldig trygg på, for nå vet jeg liksom de jentene mine, hvis de detter utenfor en båt eller et eller annet nå, så får de ikke karasjokk. De vet liksom, de er vant til det, de har hoppet fra kanten, altså de er
blitt vant til det vannelementet da. Mm. Og det kan forhindre veldig mye drukning, tenker jeg, på at du bare er klar over hva, hvilken reaksjon du får kroppen, og hvordan du håndterer dette her, hvor er opp og hvor er ned, og så videre. Mm. Så, men absolutt kan godt, da. Det er andre typer løsninger på den bassengren, at kanskje kommunen skal bygge det selv, for eksempel. Ja, jeg synes jo kanskje det. Du må jo gå en halv milliard, så må du gå og bygge etter den, tenker jeg. Men det er jo ikke sikkert at kommunen har penger akkurat nå, da. Ja, men det handler jo også litt om det som vi har sett på, at når bassenget her ble leid, så hadde vi allerede vedtatt at vi skulle bygge basseng på Brøttum. Ja. Brøttum har jo fått mye oppmerksomhet fra vår side. Og det handler om at vi nå må gjøre oss ferdig med prosjekter som er vedtatt. Basseng på Brøttum, mange som bor der da? Det er vel, jeg vet ikke helt hvor mange som bor der, men det er vel et par, ja, i hvert fall 1500 eller noe sånt. Nå billigere å busse dem hit da? Ja, det vet jeg ikke når det er lova. Ja, det er klart. Nei, har du lova det, så får du lova. Ja, da får du må ordne opp. Og dette har jo da blitt forsøvig. Noe som vi mener er veldig, veldig rart, på en måte, og så sier vi at vi har ikke penger til det. Nei. Vi har ikke penger til å bygge et basseng på Brøttum, men vi har råd til å da leie et basseng. Da. Hmm. Og det mener vi er å holde også velgerne for narr oppe på Brøttum. Hmm. Og det blir viktigere og viktigere, mener jeg, når fylkesgrensen nå slår sammen, at vi da også holder mer igjen på ytterkanta av Ringsaker, mm. Hvis vi skal ta vare på Ringsaker som en helhet. Ja, så det du på en måte er litt opptatt av, er de ytterkantene? Mm, de forsvinner veldig fort. Og det har det jo stort sett gjort da. Mm. At de som bor i nordre del, de sogner jo mer til Lillehammer enn inn mot Brumdal. Men er det ikke sånn at dem som flytter litt utenfor ikke har lyst til å være der alt det er da? Jo, det har... Liksom, jeg bor jo på Furnes, synes det er helt greit, og jeg driter egentlig i hva de bygger på Furnes, for hvis jeg vil ha noe, så kjører jeg til Hamar eller Brumdal. Ja, det er noe med det at de som nesten da bor i ytterkanta, de vet ikke hvor er det vi hører den, men hvor er det kommunen vil ha inntekter, for eksempel, og hvor vil man ha bosetting. Ja. Kommunen er opptatt av at det skal drives handel her, kommunen er opptatt av at det er her det skal skje. Ja. Ikke sant? Og da mener jeg at det er viktig at hvis vi da skylder bort begge sider da, til Ringsaker, Nordedel og Søndre, ja, som da blir Furnes, så sklir jo de bare enten til Lillehammer eller til Hamar, og da blir det borte mye innbyggere, ja, som egentlig kunne handle her, som kunne da bosatt seg. Ja, det blir, ja. Ja, ja, jo, jeg er med på tanken. Altså, men sånn som det som bor på Furnes, altså, for meg så blir det hipsløn snur, ja, om jeg drar til Hamar eller om jeg drar til Brumdalen da. Og da er det på en måte, i hvert fall for min del, tenker jeg, sånn, jo bedre tilbud vi har nede i Brumdalen sentrum, jo større sjanse er for at jeg kommer til å forholde meg til Brumdalen. Jeg vet ikke. Jo, altså det er jo det det blir gjort her nå, at Brumdalen blir jo satt som fokus for å kunne holde da og ytterkant da. For at her kan vi dra inn mot, inn i kommunen, i stedet for at vi drar ut ifra. Og det er veldig bra, men jeg mener også at det må satses på ytterkantene for å kunne styrke det å bli i kommunen, enn om mulig vi drar kanskje til Hamar, eller vi drar kanskje til Lillehammer. Ja. Ja. Det går, altså, fordi det vil ikke jeg ha. Jeg vil ha at vi helst handler i Ringsaker, vi bosetter oss i Ringsaker. Det jeg tror en sånn rent sånn økonomisk utfordring er da. Mm. Hvis man ser på kommunen som en type sånn butikk, så er det alltid der gode gamle høna lege. Jeg har jo for så vidt vært litt sånn skeptisk til pengebrungen i altså Brumdalen sentrum, parker og ditt og datt og styr og stell. Men samtidig så ser jeg nå liksom med motorveien og med toget. Mm. Jeg tror... Kanskje den satsningen som har vært gjort her sånn, litt sånn sentralt da, i Ringsaker, gjør at vi kommer til å få flere skattebetalere og kommer til å tjene bedre i Ringsaker. At vi får, altså, Ringsaker har blitt et mer attraktivt sted å være. Det blir en liten storby. Ja, det blir jo på en måte en liten storby. Og det er jo i hvert fall det vi vil fremstå når vi bygger verdens høyeste trehus. Ja, men det var den Arthur som tok den smellen. Ja. Jeg sitter og betaler på det hver måned også. Ja, og det blir jo et symbol at vi er jo en kommune med veldig stor vekst i forhold til veldig, veldig mange andre kommuner. Mm. Og det er jo kjempebra.
Men så kan det jo føre til at vi blir litt glemt litt i andre steder, der vi kanskje trenger de penger da, som vi kanskje bruker her. Ja. Det er greit nok at vi får E6 og jernbanen, det er jeg kjempepositiv over. Ja, fy faen, det er jo... Og det gjør jo mest sannsynlig at vi også får sykehus nede i Moelv. Og det mener jeg, og det er jo gull verdt. Får vi et høykompetansesenter? Ja. Med, neste er skole. Ja, neste er skole, ikke sant? Ja. Og det håper jeg jo enten at det kommer BI eller NTNU. Kan flytte en avdeling hit. For da vil det vil ha mye å si. Ja. Både for arbeidskompetanse og tilflytning av kompetanse. Men ellers, hva det, du er på utkantgreiene. Der er det jo liksom, der kan jeg være enig med deg, og jeg kan uenig med deg. Jeg tenker altså, flytter jeg opp til Brumund, så flytter jeg, da er det sånn der, det er en krigserklæring. Jeg vil ikke ha noe med deg og de andre som bor der i sentrum å gjøre. Jeg vil bo på utkanten. Samme føler jeg litt også, liksom, om det er nære oss, eller altså, flytter du ut til utkanten, så gjør du det for at jeg vil ha mindre trafikk, jeg vil at ungene mine skal vokse opp på landet, og er fornøyd med en liten nærbutikk, og synes det er koselig med en liten skole. Det er litt sånn, tenker jeg da, sånn i grovt sett, men samtidig så er det sikkert veldig mye ting jeg vet om der, men er det andre saker dere står for? Altså, vi er jo opptatt av jordvern. Eller i hvert fall, jeg er veldig opptatt av jordvern. Ja. Jeg bor jo på gård selv. Ja. Ja. Og da er det jo litt sånn at det brenner litt i hjertet mitt, eller veldig ganske mye. Jeg ser Pelleviken blant annet, som legges ned. Ja. Og det er små lapper her og der, og det drives og trøskes og sånn. Det er kjempefint det. Ja. Men vi tar veldig mye matjord, men vi bygger jo også opp. Men det politikerne er veldig flinke til å si, og som jeg noen ganger også har sagt, men som jeg må bli flinkere til å si, er at vi har veldig flinke bønder. Ja. Som faktisk dyrker opp igjen denne marka. Ja, ja, ja. Fordi vi er veldig flinke til å si vi er flinke. Vi er flinke til å bygge opp matjord. Ja. Det er ikke vi, det er bønna. Ja. Og det mener jo at jeg steller meg jo bak et nydyrkningsfond, hvis vi greier å få opprettet det i kommunen. Og det vet jeg at det er litt delte meninger i. Ikke bare, altså det er ikke så mye delte meninger i partiet vårt, men det er veldig delte meninger blant politikere. Og det mener jeg at hvis vi skal ta mye matjord, så må vi også gi bøndene tilbud til å dyrke opp matjord. Det synes jeg selv. Ja, men så er det jo noe som veldig få prater på, er jo at vi kaster en tredjedel da, ta den maten vi faktisk kjøper. Og det er jo litt det jeg avbrød med at vi kaster såpass mye mat, at vi må ta noen restriksjoner på dette med klima blant annet. Hvordan er det vi lever? Og det, der kan jo kommunen vår være frem på. Synes jeg. Klimagreiene, det er litt spennende. Dette har du sikkert satt deg mye mer inn i. Jeg sitter bare fra utsida og glor inn, og synes at vi er utgangspunktet superflinke i Norge. Så for meg, sånn der dunker og sorteringer, altså, mange er det som bor i Kina? Hvor mange er det som bor i India? Det er mange. Ja. Ja. Det er en drit hva du og jeg gjør, altså. Vi i Norge, vi er så renslige her i Norge, så er det liksom bare slutt å beskatte meg. Altså, legg nå for fader meg fokuset ned i de andre landene. Hva kan vi gjøre for å være med å bidra til å utdanne dem? For nå er det 1 milliard kinesere som kaster 1 bruskork hver i havet. Så er det mer enn det vi klarer å gjøre av skadeverk i Norge på et helt år. Og det er bare 1 bruskork. Altså, de tallene der, jeg fatter ikke hvorfor er det ikke så jækla opptatt. Altså, jeg skjønner at det er sunt, vi skal ha klima, og jeg ønsker at vi skal ha et sunt landbruk. Det er også egentlig en sånn no-brainer, tenker jeg. Altså, vi må ha mat, og så bør vi ha vatten. Ellers så kommer ikke Norge til å gå. Og jeg synes det er veldig, veldig sunn politikk, med tanke på at jo mer selvernært vi er, jo tryggere står vi. Greit, vi har ikke krig og bråk nå, men vi vet ikke hvordan det er når unger våre skal vokse opp. Det kan godt nå at tyskere har begynt å bråke med engelskmenn eller spanjoler. Gudene vet, ikke sant? Det har skjedd før at det har vært bråk i Europa. Jo mer vi klarer å dyrke i Norge, tusen takk. Jeg er enig. For du er jo en kavende idiot hvis du, i hele tatt, altså, hvis du bare liksom tar hele ernæringen til unga våre, og så bare begynte dem på at vi skal få de varene fra andre stand. Altså, vi må jo være mest mulig selvernært, synes jeg da. Det er jeg helt enig i. Og du sier, du har et poeng, dette med miljø og
kildesortering og sånne type ting, at vi bruker såpass mye tid på det, og politikerne våre, de bruker veldig mye tid på det. Og så er det sånn at, nå skal ikke jeg være motstand av elbiler da. Nei, nei. De har jo bare invitert et kjøpegilde, et forbruk. Ja, men det som er litt morsomt da, er jo at sånn som MDG, nå skal jeg ikke ta noen partier, men sånn som MDG, alle de som kjører rundt i elbiler, de tenker, åh, vi... Ja, da gjengen i Oslo, hun la noen av gjengen, ja. Hun hadde vært gøy å fått der, for hun... Altså, enten så er hun... Er presset veldig, veldig god på å fremstille hun på en dårlig måte. Ja, ja, ja. Ellers så er hun bare helt på jordet. Ja, det kan egentlig være riktig, fordi... Det er mange som kjøper elbil fordi de sier at nå har jeg blitt så miljøvennlig at nå har jeg tid til å kjøpe elbil. Og Tesla ligger jo rett nedpå her, men det er ingen som prater om for eksempel batteriene på Tesla. Mm. Jeg kan ikke alt for mye om Tesla, men jeg vet jo at kobolt er jo ikke bra. Det hentes jo i gruver og sånt. Stemmer. Barnearbeid og sånt. Og så tenker jeg litt sånn at de bilene, sånn som, det er barnearbeid, har de bare sett bort ifra det, eller? Ja, det virker jo litt sånn, og tenker at sånt er greit. Og så er det litt sånn at folk så er det jo litt sånn at folk som gjerne nå kjøper seg elbil har jo sett at, oi, Audi er jo en av de bilene som er mest normale utseendemessig. Ja, e-tron nå er jo dritfett. Den er kjempefin. Ja, og du kjenner seg, det var en kul bil å kjøre. Ja, det er en veldig, veldig fin bil. Løp og kjøp. Men den bilen veier jo 2,5 tonn. Ja. Ikke sant? Ja. Og det er jo fryktelig mye. Ja. Ja, og den sliter jo mer på veien enn det en helt vanlig bil vil gjøre. Ja. Fordi den er tungere. Har du en Ford Fiesta da? Ja. Fra 1991, om du bruker den nå i dag, så er det mer miljøvennlig enn at du skal produsere en ny e-tron, uten diskusjon. Ja. Og, så mye folk har spydt ut av potta si. Ja, og det er veldig rart at det er veldig få politikere som tør å ta opp denne kampen. Med miljø. Mm. Med å si at faktisk elbiler, det er et klimahysteri. Mm. Jeg tror heller på andre måter, at man kan få fornybar energi og bruke den i form av drivkraft på bil. Da. Ja. Mm. Der, vi har jo hatt en prat om vindmøller og sånt der, og der ble jeg litt sjokkert når jeg fikk, for meg i hvert fall, det som virker en del faktatall, så der har vi jo gått på en smell, tenker jeg da. Men klimahysteri. Du snakker elbiler. Mm. Det jeg tenker, det der gruvedriften og greia der, det er en sak, men hvis vi skal tenke klima da, så må vi tenke på hvor mye forbruk, det har jeg ikke tenkt på tidligere, hvis jeg spiser en halv kilo biff i uka, så har det et forbruk. Altså det er traktorer som skal pløye opp jorda, lage gras, og det er kuer. Det skal kjøres til slakteri, det skal kjøres ut til butikken. Alt har et forbruk. Og det samme er jo med da etter bønnestenger fra Meksiko. Mm. Så har det også et klima. Altså den skal være med en båt over. Det er jord som skal pløyes opp der nede. Altså alt har et klimaregnestykke. Mm. Og skal vi klare, hvis vi skal liksom tenke klima, så må vi tenke på forbruk. Og det er da at regjeringen nå sier at vi tar bort avgiftene hvis du går og kjøper en elbil, og til nå så har du sluppet bomringa. Mm. Så det eneste vi har gjort da, er at mitt energi, altså de øler opp under mitt energiforbruk. Mm. For hvor mye energiforbruk har vi på å produsere en ny Audi e-tron, eksempelvis? Mm. Det koster jo verden et eller annet. Mm. Og så skal jeg på en måte bare slenge gamle bilen min noen år tidligere, for jeg har fått et så godt tilbud av staten. Mm. Så at det er å gå og kjøpe en Tesla, det er nesten sånn no-brainer. Ja. Jeg tror en sånn Tesla 3. Ja, den der får du jo... Er det 4 000, altså på 7 år, 4 000 et eller annet? Ja, cirka. Ja. I måneden. Mm. Og så går da forbruket mitt på å kjøpe energi, kontra som jeg da har gjort fossilt, til å drive lade sånn, og så har du noen steder du kan lade gratis og diverse. Mm. Ned vanvittig, så allerede nesten der, hvis du kjører mye bil, så har jeg et nullregnestykke. Altså jeg betaler det jeg må betale for drivstoff. Mm. Det sparer jeg da på en måte inn igjen, så allerede da så har jeg spart igjen de 4003 eller hva det nå enn var da, for den Teslaen. Ja. Og så kanskje jeg slipper halve bomringa hvis jeg da i Moelven og skal kjøre til Hamar hver dag. Mm. Var det 2000 kroner i måneden ble kosten? Det er noe sånt da. Ja. Mm. Og så sier jeg at om du må betale halvt da på elbiler, så fortsatt så sparer jeg en 1000. Så staten sier bare gå og kjøp. Kast den gamle,
Kjør den opp mot Grønvolleren, høg den opp. Og kjør miljøvennlig. Ja. Ja. Det blir jo ikke miljøvennlig. Nei, det gjør ikke det. Det er greit, at vi, men ved et eller annet tidspunkt, men dette er jo sånn det høna legger, ved et eller annet tidspunkt så må vi skifte da. Ja. Så kan godt være at vi skal mer over på elgre, og det ja, ja. Ser på de små, det der, små loppene som går rundt i Oslo. Mm. Kjempebra det at, ja. At de går på elgre. Det er kjempefint at, at elbiler også ikke betaler bompenger egentlig, for det beviser jo at vi ikke trenger å betale bompenger. Egentlig. Takk. Ikke sant? Ja, egentlig så trenger vi det ikke. For hvis alle kjøper seg elbil, det er greit takk. Da trenger vi ikke å betale noen bompenger heller, fordi sånn har det vært. Fordi det som er litt rart da, inni Oslo, så er det jo mange som fortsatt har bensin- og dieselbil, fossile biler. Og da er det jo litt sånn at de spyr jo ut, og de står jo i kø. Hver mål, hver etterbil da. Ikke sant? Og dette tenker vi ikke på, hvordan blir vi kvitt disse her? Hva må heller legge da dieselbiler og bensinbiler for kollektivfeltet? For å få de fort hjem, og fort dit de skal. Fordi det er dette som er skadelig. Men det er jo, ja, for det er karbon om dyttet seg, er det det? Ja. Men vi trenger jo litt karbon nå. For ellers vil ikke plantene gå videre. Nei, potetta dine vil ikke gro hvis du ikke har litt av det lufta. Nei. Og det er jo litt sånn, altså det er jo et regnestykke der også da, som du går ned de steder rundt. Det er det. Nei, jeg vet ikke hva vi skal gjøre med klima, ja, altså, for å, men jeg tenker at det... Det er et spørsmål som kan følges opp i hvert fall. Ja, ja, det må følges opp, og vi må gjøre en tanke rundt det. Ja. Men hva du og jeg gjør her nå, det spiller ingen trille, så lenge de driter i India og Kina. Ja. Det er sant det. Ja. Vi er jo det er bare for å vi er ikke en forstat i Beijing engang. Nei, det er sant. Ikke sant? så liksom, men klart, en eller annen stånd må det begynne da. Ja, det er riktig. Og et eller annen stånd må det begynne å skifte det forhold til med elbiler og sånne ting. Mm. Det er veldig gøy å følge med på for den rekkevidda de får til og sånne ting. Ja, ja. Og når det kommer biler som kan kjøre i 60 mil og sånn, da begynner jo å ta på. Begynner å nærme seg da. Ja. Men, jeg er ikke komfortabel med elbil enda. Ikke enda. Nei. Ikke heller. Jeg har, har noen venner av meg som har elbil. Godt fornøyd? De sier så. Ja. Men blant annet Katrine Solberg, ja. Min politiske førstekandidaten vår, da. Ja. Hun har elbil. Hvordan med elbil kjører du? Hun kjører e-golf. Og det var egentlig, vi snakket litt på kanskje det var, skal man kjøpe e-tron, skal man kjøpe e-golf den gangen. Men hun jobber jo på Rena, og hun kjører vel til og fra Rena. Hun klarer det på e-golfen, men den er ikke sånn voldsomt på batterikapasitet på. Nei, men hun har jo da 3 kilometer, mellom 3 til 5 kilometer da, igjen, når hun da kommer hjem. Da bør det ikke være så veldig kaldt da. Nei, så hun pleier må nok lade nå til vinteren på Rena. Men fortsatt da, hvis du da har unger sånn som hun har, så skal det ikke mye aktivitetskjøring på kveldstid da. Før du ikke rekker å lade at? Yes. Nei, det kommer veldig an på hvordan hverdagen din ser ut. Ja, det gjør det. Men hva mener dere da? Dere er jo opptatt av det klimagreiene. Hva bør vi gjøre i Ringsaker? Hva blir gjort feil? Eller hva mener du da? Nå du, snakker du litt på vegne av deg selv og litt parti. Ja, litt parti og litt av meg selv. Altså jeg mener jo det at jeg så representant fra MDG var ute i avisen og sa at hun har blitt kalt bondehater og sånt. Og jeg synes det er tøft gjort å stå og si at vi må kutte mer matproduksjon. Har du sagt det? Ja, eller var i form av at matproduksjon må vi kutte ned betraktelig i forhold til at vi kaster for mye og at det koster oss for mye da, i form av CO2-utslipp. Okay, greit. Så hvis du slutter å produsere litt mat, så kaster folk mindre mat, er det tenkt? Eller begynner du bare å importere mer? Da begynner vi bare å importere, så da går jo den klima opp igjen. Da. Ja, vi bare flytter produksjonen. Ja, det vi kan produsere her er nok det beste. Ja, uten tvil? Uten tvil, bortsett fra laks og sånne type ting. For det skal jo da ferdig laks, som da er nytt. Det skal jo da produseres i, eller altså pakkes i Kina, og så skal det sendes opp igjen. Ja, hva er det for noe? Ja, det er veldig spesielt. Hvor er klima? Det er ikke noe fokus på sånt. Nei. Ikke noe mye i hvert fall. Men der er det jo, nå skal jeg myntere på det, det er dere politikere med skatten og avgiften deres, Stasi-regime, som gjør at det blir, altså, når politikere klarer å legge arbeidsavgifter og avgiftsnivå generelt så høyt i Norge, at det blir billigere å sende den laksen til Kina for å partere den og pakke den, for å så sende tilbake til Norge. Da har vi bommet på avgiften, tenker jeg. Det har vi gjort.
Og det mener jo vi også i Ringsaklista at vi har for mye skatter og avgifter. Og jeg synes jo det selv at det er jo dyrt å drive firma. Ja, du har jo prøvd litt også. Ja, og det vet jo du også som da har ansatte, at det koster deg dyrt å ha ansatte. Mm. Og jeg mener jo at arbeidsgiveravgift, nå får ikke vi gjort så mye i det når vi sitter i kommunen. Nei. Men det koster oss mye å måtte ansette og ansette, og det er avgifter som kommer på. Noe som heller kunne da vært borte, for heller da kunne heller da ansatt en til en for de pengene du heller måtte betale. Generer mer, mer verdi. Mm. Og da skaper du arbeidsplasser og verdier. Ja, for i det vi må flagge arbeid ut av Norge, da, så skjer det ting. Og der ser du på en måte alt som er av dem som, veldig mange som driver med foto, da, type stillfoto eller boligfoto, det blir jo sendt ned til India og så videre, og Pakistan. For det blir jo ikke photoshoppet eller bearbeidet i Norge mer, for det er ikke, skal du ha en ansatt som driver med det, så det går ikke. Ja, det er for dyrt, rett og slett. Det er for dyrt. Ja. Og sånn er det mye, og vi betaler så mye skatt i Norge, at hvor er egentlig de pengene som vi betaler inn? Ja. Hvor er det? Fordi jeg mener jo at vi kan betale mye mindre skatt enn det vi gjør i dag, men det handler om hvordan du bruker penger, hvordan vi prioriterer de bygger vi skal bygge, hvordan vi skal, hvor vi skal gi midler, og hvem skal være da uten subsidiering, er det eventuelt det? Se pelsdyrnæringen, noen som blir lagt ned. Mm. Det er jo noen av de som har greid seg uten subsidier fra staten. Mm. Og jeg må jo ærlig innrømme at jeg tror det er bedre at vi produserer pels i Norge enn om vi gjør det i Kina. Garantert. Ja, fordi de påstår jo at det er ekte pels, det vi kjøper på IKEA, men hvor er det produsert? Mm. Det er ikke produsert i Sverige. Nei. Og det er ikke produsert i Norge. Nei. Det er produsert i Kina, i Pakistan eller noe sånt. Og det er jo liksom hvordan har det blitt tatt. Hva er problemet med pelsdyrnæringen? Nei, for meg er det ikke et stort problem. Hvor er det folk har problem med det? Hva er det sånn? Det er nok hysteri, ja, tror jeg. Hvorfor har man små minke inn i bur? Ja. Ikke sant? Og hvordan er velferd? Altså, sitter du med et egg samtidig som noen prater på det, eller? Jeg vet ikke. Nei. Nei, men altså det som er da, er at det er, jeg synes det ødelegger Norge at vi skal da redusere. Men er det så grusom behandling av de dyra? Jeg vil ikke si det er det, men det er jo noen ganger det blir fremstilt på det verste. Det vil alltid være en og annen klovn da, som ikke skjer til seg. Mm. Og det synes jeg er litt synd. Ja. Så de som har bygd nye fjøs og sånn. Men er det, jeg vet ikke, er det kanskje, jeg vet ikke om du mener liksom at nå er det unødvendig å bruke pels som et nytteprodukt eller varmeprodukt, og så synes de det er dårlig liksom, å plage dyr. Jeg vet ikke om det er det som henger. Jo, det er vel det som er i dag, at det har kommet til andre produkter enn pels. Men det blir sånn at de prater på dem som er vegetarianere. Mm. Det var en eller annen podcast jeg hørte. Mm. Nå husker jeg ikke eksakt, men han la det fram på en veldig sånn gøy måte. Da. Men det var sånn at dem som eten av toffin, liksom, er noe klarere og mye dyr som går med i pløyinga, og altså hvor mye jord som skal til for å lage denne tofuen, eller hva det heter da. Mm. Og mange typer rotter og mus, og det som er av dyr ute på jorda, som går med i slotten da. Mm. Og mye store landområder som skal til, for at du skal få den matproduktet der da. Mm. Jeg tror det er, vi kan bruke de arealene vi har på bedre mulig vis. Det tror jeg. Ja. Vi ser jo det selv, vi som driver gård, at de arealene vi har, dem kan vi nok få mer ut av, eller hva slags form av produksjon vi har. Ja, altså, klart begynner du med noen potet og noen gulrøtter, så er det ikke mange måler du skal ha til før du har arbeidet rundt. Nei, det er sant det. Så, men klart, alle kan jo ikke drive med det. Nei, det er riktig det. Nei, men sunt jordbruk, det må vi bare ha. Det må vi ha. Og det har vært veldig lett å liksom, klage på bønna og subsidiering og ditt og datt og styrestel. Ja. Men det er liksom en sånn, mat og drikke er et helt fundament til landet Norge. Det er jo det. Det kan vi ikke outsource, vi kan ikke ta det på noen som... For de andre landene kommer til å stå seg nærmest selv. Mm. Og så får vi en ny type potetpest, eller ditt, eller datt, eller styrelse til. Mm. Så er det ikke sånn at England kommer til å dele broderlig med oss. Nei, det tror jeg ikke. Nei, ta vare på seg selv først. Vi er egoister. Ja, det er så, vi født. Ja, vi mennesker er bare det. Mm. Og så er det... Det er...
Og så synes jeg det er som, nå skal jeg på en måte gi litt ros til også alle politikere. Ja. Fordi jeg vet jo litt hvordan det er å på en måte være ung i politikkens verden. Ja. Og det at du kan for lite, du har for lite en liten arbeidserfaring og sånt. Ja, og du får kortet med, rødt kort med en gang. Ja da, ja. Det er rødt kort og to minutter med en gang. Og det er... altså det som er da, er at vi er jo på jobb omtrentlig hele tiden. Mm. Fordi sånn som det er med meg i hvert fall, det vil jeg tro det er med andre politikere også, så er vi vanlige mennesker. Vi drar på butikken, vi handler, vi gjør det vi skal. Og det er veldig mange som stopper, stopper folk, eller stopper meg i hvert fall, og skal begynne å diskutere og prate om politikk, egentlig akkurat når det passer seg. Ja. Og det tenker jeg det er viktig at vi også gjør. Ja. Og det ser jeg at det er mange som gjør det også. Ja. Men det er veldig få da, tror jeg, som gidder egentlig å prate lange samtaler på butikken hvis det hadde vært omvendt. Nei. For du ser de som står og selger strøm blant annet, hvor lenge er det de får lov til å stå og prate? Nei. Det er veldig lite. Ja. Ja. Så det vil jeg gi en ros til alle politikere under valgkampen, at jeg har sett veldig mange politikere ute. Og det er veldig mange. Du offrer jo hele livet da. Du gjør jo det, og du legger jo liksom livet ditt ut i media stort sett, for du kan bli tatt på alt. Har du, hva er dine følelser rundt å gå inn i politikken? Er det positivt, negativt? Er det mye positivt for, eller mye negativt? Eller hvordan? Nå har jo jeg vært ordfører i ungdommens kommunestyre i mange år. Så jeg har på en måte drevet med politikk siden jeg var 13. Ja. Og vært tidligere høyremann. Så meldte jeg meg ut av Høyre for et år siden omtrent. Det har vært veldig mye positivt. Det har vært veldig mye jobb. Og veldig mye sånn, hvorfor gidder jeg å drive med det her? Ja, det skjønner jeg ikke helt. Nei, og det har vært veldig mange timer det. Ja. Det har vært det med, hvor fikk du ut fra Høyre? Grunnen for at jeg gikk ut fra Høyre var fordi at jeg følte at den situasjonen som den gang var, at da var det snakk på at vi også skulle prøve å forandre litt på programmet vårt, og så var jeg vel egentlig litt ærlig og sa at at jeg føler ikke at jeg har noe stor stemme her. Nei. Fordi jeg er ung. Ja. Selv om jeg er ung, så er det noe med det at du skal bli hørt lær. Ja, og så prøve å bli tatt litt på alvor da. Og det var det veldig få av de som da satt der, som egentlig gjorde det. Og så var det veldig mye som skulle ha kontroll og makt. De skulle vite hvor de hadde meg, ikke sant? Og det er ikke jeg så fan av. Nei. Nei. Jeg vil ikke bli ringt opp og kontrollert med at dette kan du ikke si, dette kan du si. Ja, sånn, ja. Sånn skal det være, sånn, ikke sant? Men er det ikke sånn hvis du er med et parti at du må forholde deg litt etter liksom, partireglementet? Jo, noen partireglement så må du på en måte gjøre det. Ja. Og det er jo greit å holde seg innenfor de rammene som man vet man må holde seg innenfor. Men så er det noe med det at jeg mener jo at i Norge så er vi så opptatt av demokrati, og demokrati er liksom det sterkeste vi har. Og så er det snakk på det med at, jeg ser jo det, nå er jeg aktiv på sånn, eller jeg er ikke aktiv, men jeg er medlem av sånne nyhetsgrupper. Jeg vet ikke om du er det, men jeg ser det er veldig mange som skriver der, veldig mange som skriver veldig mye rart, veldig mye dritt. Det er dritt, og det er personhetsing. Oh ja. Henger i på sånne mediaforum. Og et sted jeg vet der det ikke er lurt å diskutere politikk, ikke sant? Det er jo da stort sett på internett og i familieselskaper. Ja, det kan bli dårlig støvning. Ja, ja. Fordi min onkel, han var en av de som startet FBU i Hedmark. Ja. Ja. Så vi har jo alltid vært stort sett enige. Men moren min har jo også vært ganske aktiv. Litt mer på andre siden. Men det er mye diskusjoner. Men over på hvorfor jeg gikk ut av Høyre, var jo på en måte det med at vi kom liksom ikke overens etter hvert. Og så følte jeg jo at jeg ble nok lei på et tidspunkt, der jeg følte at jeg har jobbet veldig mye med det. Jeg trenger et skifte. Jeg står for samme politikk, mye av det samme, men jeg trenger i hvert fall en pause.
Og så fikk jeg, så trekkte jeg meg ut, og så var det jo, fikk jeg jo kontakt fra mange av de andre politiske partiene, alltid fra Venstre og Senterpartiet og sånt. Men jeg hører at det har gått ut, og ønsker du å komme over til oss. Og da var det jo en lang betenkningstid, og måtte se hvem jeg var egentlig enig i. Og så falt jo mye for den intervjuet, resten av den politikken som jeg følte var riktig for meg, falt jo litt mer som by og bygdlista på en måte. Men da legger du en sånn begrensning på deg selv hvis du har lyst til å komme inn på Stortinget en gang eller jobbe med politikk, da gjør du ikke det? Jo, man kan ønske det, men samtidig... Er det ikke lett å gå for de største partiene og så henge på der og så prøve å bygge karriere der? Nei, fordi for meg er det ikke det å ha makt. For meg er det det å kunne føle at jeg kan gjøre noe for et folk. Ja. Ja, det å liksom kunne være med og si at, vet du hva, jeg har vært med å vet at det som skal bygges. Ja. Jeg har vært med og vet at det som skal bli. Ja. Og kunne være stolt over det. For jeg er... rikspolitikk er ikke så... Jeg synes det er for stort. Det er veldig uoversiktlig. Mm. Nå har jeg jo tenkt og pratet litt. Jeg pratet med noen politikere, og så har jeg tenkt mer politikk i siste. Men det blir ikke noe mindre uoversiktlig for meg, synes jeg. Nei. Nei. Det blir heller mer rote. Ja, jeg lurer liksom, noen ganger, så, hvor er demokratiet? Ja, for det er jo det vi... Jeg var jo leder, som sagt, for ungdomskommunestyret, og der var det jo sånn at vi skulle ha en høringsinstinkt inn mot kommunestyret. Ja. Vi skulle få orientert saker som da var den gang ting som var relevant for oss, og så skulle vi ha det oppe på høring og sånt, på en måte. Diskutere, og så kunne vi sende inn sånn til kommunestyret, det ordinære da. Og jeg var vel en av de som kritiserte så å si nesten alle politikere og administrasjon, og hvor dårlig dette her egentlig fungerte. Og at det heller var et organ da som på en måte var, og som jeg mener er i dag, mer et sånt, og vi har et ungdomsorgan. Okay, ikke sant? Og vi lytter på ungdommen, og det er så fint og flott. Det er bare pissprat. Ja, egentlig. Ja. Og så tenker jeg at de er så opptatt av at de lenger i grunn til at vi vil ha en stemme fra ungdommen. Men da må også de som sitter på andre siden, altså ungdommen, ta den sjansen de får, og så må politikere og de som sitter i kommunen faktisk ta det på ordet. Ja. Gjør de det, så vil det er demokrati. Ja, for det blir sånne mange ting som skjer, og det kan være en vindmøllerunde nå da. Ja. Så det føles som at jeg kjenner ikke på, klart nå skal ikke jeg, nå er ikke jeg den som har følt meg mest på politikk. Nei. Så jeg skal ikke være, jeg har ikke lov til å rope høyest. Nei. Men jeg føler ikke at jeg har ved et eller annet tidspunkt de siste 10-15 årene følt at det spørsmålet har blitt stilt, om dette var en glup greie. Nei. For jeg tror hvis du på en måte kommer med sånn basic informasjon, så er vi ganske enige med at de 500 milliarder kunne vi kanskje brukt på en annen måte som hadde gagnet både miljø og samfunnet på en langt bedre måte. Det tror jeg. Kontra at det skal gagne tyskere nå som skal ha vannkraften vår. En del av den i hvert fall, da, for at de har vindmøller som ikke funker. Ja. Så det er liksom, for jeg tror ikke, i hvert fall sånn, av de folk jeg kjenner rundt, så nei, jeg føler at det blir tatt veldig mye sånn type av ganske store avgjørelser. Store inngrep, og så har vi egentlig aldri hørt noe om det. Nei, det er sant det. Og så savner jeg veldig, veldig politikken. Det er så lett å at politikere henger seg på en sak da, det kan være bomringer eller kandidat eller noe, det er liksom, det er politikken. Men jeg får så veldig lite liksom, hva er grovkroppen rundt partiet? Hva er meningene? Hvem er du? Hvem er de politiske partiene? Hva mener de? Liksom? Hvordan folk er dette der? Hva er de skapt av? Det blir liksom, alt blir bare over på noen sånne enkeltdebatter. 90% av de som er politikere i dag, som sitter og i hvert fall er inne i kommunestyret, er jo opptatt av makt. Ja. Ikke sant? Og de er opptatt av dette og skal på en måte få den makten til å kunne styre det de vil. Ja. Og da går man ganske langt. Det er mange som gjør det. Og så er det mye lovnader, og så lite resultat. Ja. Sånn er det. Ja. Og jeg skjønner at det er veldig mange som stemmer blankt i dag. Og i kommunen her da, så har vi jo... Mye stemmes blankt her, vet du det?
stemmes i hvert fall veldig mye. Ja. Jeg hadde jo et oppslag i avisen for litt siden angående dette med stemme, ja, dette med stemmerett. Og det med hvor mange er det som egentlig stemmer. Og det var vel litt over 56% da, som stemte under forrige kommunevalg. Er ikke mer? Nei. Det er krise da. Ja, og i 2003 så var det 48% som stemte av Ringsakers befolkning. Ikke mer? Nei. Vi må jo ta oss sammen folk. Ja, det er det. Det er, vi må. Bruk stemma da. Ja. Altså, og nå er det jo en uke igjen til valget, og det stenges vel på fredag forhåndsstemmingen, og så er det valg mandag, nå 9. september. Ja. Så det går veldig fort. Og det er litt skremmende. Og jeg vet ikke hvordan det ligger an enda hvor mange som har stemt, eller sånn. Men jeg håper jo at vi kanskje kommer oss opp på 16 da. Ja, vi, altså egentlig burde vært på 80. Ja, ikke sant? Altså det er noen minimalt som er syk og ditt og da. Minimalt på 75, ikke sant? 75% i hvert fall. Men det som er skremmende er jo det at sofa-partiet, altså de sofa-velgerne, de er jo for aldri med størst i hele kommunen. De som da ikke gidder å gå, eller som bare, nei, jeg gidder ikke å stemme fordi det er ingen som sier noe bra. Nei. Nei. Men antagelig så hadde vi, det er jo jæklig lett å peke da, du har feilen for deg politikeren, men kanskje vi må bare, altså vi velger ham og egentlig, for eneste måten vi kan få dressert de som bare driver lover, altså dem som kanskje er mer opptatt av makt og avgifter og mindre ting, det er jo at vi bruker stemmen vår. Ja. Altså, for det er det eneste måten at de lærer det en, altså, du får ikke du sviper ræva til en politiker hvis du ikke bruker stemma di. Nei, og så er det veldig mye sånn enten like deg så skal jeg i hvert fall stemme på deg og like ikke deg så skal jeg i hvert fall ikke stemme på deg. Ja, ja. Og, nå skal ikke jeg si at jeg føler det er veldig mye sånn, men jeg sitter jo i et parti med to FRP-ere som har fått veldig mye media. Og spesielt Hans Christian Ankeren. Jeg samarbeider jo med han. Og jeg hører vel egentlig ukentlig at han er en rett og slett en idiot. Ja. Ikke sant? Er det eller? Nei. Slett ikke. Det er... det må jo være altså... Det, altså, jeg tilbringer fryktelig mye tid med han. Ja. Ikke sant? Både på privat og Hvorfor får han idiotstempelet? Det er nok på grunn av det som har vært tidligere. Hva har vært tidligere? Altså, han hadde jo en sak i FRP, der det var snakk om eksklusjon og hva har skjedd egentlig. Ja, hvordan sak typ var det liksom, eller hva var det? Nei, det var en sånn sak i et møte, der det var snakk om noe litt trusler og sånt. Åja? Og noe, at det hadde skjedd ditten og datten. Kjeftbruk liksom? Ja, det. Altså, litt sånn at man har vært da, fysisk da. Fysisk? Slått noen? Nei, dyttet liksom. Ok, ja. Men så, inne på et sånt politisk møte? Ja. Blir sånne engelske tilstander? Ja, litt engelske tilstander, rett og slett. Ja. Og så der noen påstår noe, og enkelte andre påstår at det har ikke skjedd. Ok, ikke sant? Og så er det jo litt sånn at, FRP tror jeg er veldig sånn maktbestert. Ja. At liker ikke ledelsen deg der. Så, og sånn tror jeg det er andre steder også. Så blir du borte. Ja. Da får du ikke noe plass eller noe tillit. Nei. Nei. Men uansett da, så orker ikke jeg å drive med sånn piss som har han gjort eller har han ikke. Nei. For jeg tenker jo at jeg må jo se fyren. Ja, du må forholde deg til det du har. Ikke sant? Ja. Og hvis han ikke er det overfor meg eller andre, så er det jo i hvert fall ingen grunn til å drive og gå rundt og si at han er en idiot. Nei. Nei, for da kan vi gå rundt og kalle hverandre opp alle sammen da. Ja, ja. Ja. Og det blir man ikke noe klok på. Så han er en fyr med ryggrad i hvert fall, og med sterke meninger. Og selvfølgelig, som vi prater på, da, så er det jo at har du sterke meninger, så vil du bli lagt merke til. Har Ringsaker-lista blitt der, liksom, sånn der alle misfit der kommer, eller? Ja, det er tydeligvis det folk sier, men det er jo faktisk der de flinkeste folka sitter. Da. Katrin som har sittet 4 år i Åmot, og 4 år på fylkestinget nå, og en alder av 28, det er det ikke mange. Nei. Og hun er kvinne. Ja. Og sånn som jeg da, som er en av de yngste politikerne i Ringsaker. Så mange er dere, Lisa? Vi står 10 stykker oppført. Ja. Vi har kumulert de 4 første. Og så... Hva hadde du gjort for hva sa du? Kumulert. Det vil si? At vi står likt. Ja. Ja. Men vi har på en måte valgt å gå med Katrine som... ordførerkandidat, ja. Og fordi at hun er kvinne. Mm. Fordi det tenker vi at
det er jo bare en kvinnelig representant i dag som er førstekandidat på en måte. Nå har det jo kommet fler, og det er kjempebra, for det viser jo også en ny trend. Men vi ser jo det i debattene her, så er det jo stort sett Anita som er den eneste andre kvinnen da. Ja. Likende type jo, Anita. Ja, hun er jo... Ja, hun gjør det bra, sånn at hun har noen gode ender, hun altså. Ja, og det handler jo om karisma. Ja. Ja, om politikken hun har, eller om hun er flink til å formidle et politisk budskap, har vi jo sett at den er jo ikke den sterkeste, synes jeg. Nei. Men det, samtidig så synes jeg sånn der, uten å tenke politikk da, så ser jeg ringsaker det siste tid, og fader har gått fremover, for å få til jeg var ung altså. Det har det. Altså, her har du vært brettet opp armer og skapet en god kultur i ringsaker. Det er riktig. Kan alle være stolte av å være ringsaksåkninger? Det kan vi være. Så noe rett har de gjort da? Noe rett har de gjort. Ja, det må jeg si altså. Det har skjedd mye positivt her. Ja. Så er det jo litt sånn at jeg tilbringer jo mye tid med Hans og Katrine. Ja. Ikke sant? Fordi vi, det er jo første kandidat når jeg er tredje. Og så har vi Hans Christian som er fjerde kandidat. Så har vi jo Edgar Halvorsen da, som er fullnesning. Ja, stemmer, stemmer. Ja. Ja. Veldig bra type. Ja. Ja, han har jo drevet business i mange år og skikkelig arbeid som type. Ja, så han er ikke ganske involvert fotball da? Jo, det er han. Han er, driver aktivt på Gårdås. Ja. Ja, så dette er jo kjempeflinke folk. Som, Edgar kjenner det før, så han vet det i hvert fall. Ja. Med, ja. Han kan jeg gå god for. Ja, det er fint. De andre har jeg ikke møtt enda. Nei. Neida, og det er jo... Jeg synes det har, han har fått ufortjent mye hat, Hans Christian. Det synes jeg. Og jeg møter gamle politikere, jeg møter nye folk som er skeptiske til Hans Christian. Og så tenker jeg litt sånn, for det er jo fristen å si, det er jo stopp med det, slutt med det. Og sånn er det jo litt i politikken at folk skaper seg et bilde av mennesker i forhold til hvordan de er. Ja da, og så uansett, hvis du er rivaliserende på meg da, og jeg har etter en kan ta deg for, så kommer jeg til å bruke det for det det har vært de neste 20 årene. Ja, det er jo sånn det er. Men igjen da, så er det sånn, det er god gammel PG, sånn Hans Christian. Han kunne tedde seg som folk kan nå da. Ja. Altså mest sannsynlig så har han dratt strikken, som har gjort at folk har mulighet til å tolke det dit. Det så han får bare ta konsekvenser. Ja. Ta dårlig samtidig, gjennomtenkt oppførsel tidligere. Ja, dårlig oppførsel. Jeg er jo litt mer sånn at hva skal man tillate seg da? Som folk å si. Altså, jo, men noen ganger kan du på en måte stelle deg opp i et hjørne der du ser at dette kan mistolkes. Ja. Og det må vi lære av. Da bare passe på at vi ikke lar fienden eller motstanderen eller andre partier få muligheten til å arle opp under det da. Ja, ja. Og det er riktig. Det er noe å legge hud på stabben. Jo, men så er det jo sånn, hvor mye skal man tåle av folk? For det handler jo om respekt overfor vi som faktisk driver med politikk. Og vi ser da at media har jo fryktelig mye makt. Og det irriterer jeg meg mye over. Ja. Men sånn har det jo blitt, at media de skriver egentlig akkurat så å si hva de vil, og så tror folk på det som blir sagt i media. Ja, står det i avisen så er det sant. Ja, står det i avisen så er det sant. Og står det ikke så er det jo ikke sant. Ja. Ja. Og det er jo litt artig at media i det siste, de er nok livredde for at det skal bli et nytt skifte, ser du så? Synes jeg. Det er ikke, trenger ikke å ha gode briller for å se det, altså. Dette synes jeg er litt sånn spennende da. Nå heter vi jo Segner Media, så jeg skal jo bare holde kjeft. Men vi driver jo stort sett med reklameproduksjoner da. Så har vi den podden der, som er liksom sånn kosepodden vår. Ja, vi har det veldig trivelig med det da. Men jeg er veldig klar på det at vi skal ikke ta noe standpunkt og favorisere noen som helst. Nei. Her er alle velkommen, om det er fra Miljøpartiet eller ditt eller latt, eller om det er noen som driver med iskulturer. Det har ikke noe å si, for det er helt avgjørende. For det, hvis vi har det talerøret her, da, så skal ikke jeg bruke det. Hvis noen gidder å bruke tiden sin på å høre på det vi har, så skal ikke jeg farge det til en eller annen retningen. Nei, det for det er ikke jeg, min jobb. Men det synes jeg du er flink til å ikke gjøre heller. Fordi jeg har følt meg på denne podden. Ja, så morsomt. Ikke sant? Og jeg har jo sett på Kim oppe fra Rysøg. Ja. Kjempekar. Ja. Jeg så Sylvi Listhaug være her. Ja, det var litt artig at han satt i. Ja, det var veldig artig. Og det gjorde jo faktisk at jeg fortsatt ville se den. Ja. Ikke sant? At du henter inn veldig mye flinke folk. Både fra og utenifra næringslivet. Men
Det at du da har rom for alle, ikke sant? Jeg gleder meg den dagen Jonas Gahr Støre kommer hit, det. Det hadde vært veldig stas. Ja, eller ja. Erna Solberg, ikke sant? Ja, ja, ja. Nei, det, og det, jeg kommer til å se på, ja, fordi det handler om ikke at, jeg tror ikke at du nødvendigvis viser at du bare er en sånn arbeiderpartikar, eller bare en høyrekar. Jeg vet ikke hva jeg er. Nei, ikke sant? Og det er vanskelig å vite hva han egentlig er, i ja, forhold til er, dette standpunkt der. Den. Og det tenker jeg at det er viktig, viktig som du sier, at dere som da har såpass stor makt da, når det gjelder påflytning, sånn innflytningskraft, når det gjelder politikk da, så er det veldig viktig at dere holder dere nøytrale. Ja, altså, jeg tenker at den samtalen jeg har med deg i dag, da, så har jeg mulighet til å lære noe. Ja. Og du skal ha akkurat samme behandling som Sylvie har, eller om det er Truls, eller om det er hvem det er. Ja, ja. Altså, alle skal behandles likt og skal få en mulighet. Så jeg legger sånne der veldig store vekt på at jeg gjør minimalt, om ingenting, research, før det kommer inn. Ja. Det blir litt som du prater med Hans Christian der. Ja, ja. Altså, jeg forholder meg til hva du er overfor meg. Ja. Ja. Ja, så kan vi gjerne være uenige om ting, det har vi forstått ikke å si. Men jeg tror ikke, samme av hvem du får inn hvis du sitter og prater med noen, om det er meg eller noen andre, så vil det alltid være ting vi er uenige. Det er men det, kan det ikke få lov til å være sånn da? Er det ikke det, som er demokrati? Jo, det er demokrati. Ja. Ja. Og jeg blir kvalm av noe av det mediesirkus vi har hatt tidligere, som jeg allerede, uten at jeg har vært engasjert i politikken, men jeg skjønner såpass at her, vi driver med film og klipp. Ja. Du kan klippe og filme i mange retninger, og noen får mer juling enn andre, så greit er det. Det gjør man. Ja. Ja. Og det er ikke riktig. Nei, det synes ikke jeg heller. Nei, og i hvert fall ikke hvis vi sitter og betaler skattepenger. Nei. Altså at demokratiet betaler skattepenger fra et eller annet gjeng. Ja. Sånn helt klart i veldig mange tilfeller. Ikke. Ja, det blir bare barnslig. Det gjør det. Det er sånn Stalin-opplegg da. Ja, det er det. Kontrollert. Men hva tror du kommer til å skje med den pressa nå som vi har det som kalles internett da? Mm. Og vi har podcaster, vi har Facebook, vi har Insta, vi har YouTube, vi har Snap. Altså vi begynner å få veldig mange store plattformer nå, som gjør at hvis du legger ned tid og energi, så kan du faktisk klare å være synlig på en helt annen måte enn du kunne ha mulighet for 10-15 år siden. Jeg tenker jo det at i dag så får vi jo budskap mye lettere fram i forhold til det vi gjorde før i tida. Men i dag har vi mye forskjellige folk. Ja. Ikke sant? Mye forskjellige. Før i tida så hadde vi også veldig mye forskjellige meninger også. Men det var få som turte å bare gå opp og fram. Ja. Kan du gjemme deg bak datamaskiner? Du kan lage videoer og vlogger, podcaster, ikke sant? Og det gjør du mye mer konkurranse i markedet da. Ja, det gjør all informasjon tilgjengelig for meg. Det gjør jo det. Og så er det jo litt sånn at folk er jo veldig, som du sier, du har jo ikke tatt så mye research på meg. Nei. Sånn, ikke sant? Og det er jo kjempebra egentlig. Fordi da forventer du heller ikke et krav. Du stiller ikke noe krav til egentlig jeg som, eller andre som kommer hit. Så, det er ikke, mitt poeng er ikke at jeg skal finne hva du sa for 2 år siden og bruke det mot deg i dag. Nei, for nei, da er du ikke en samtale mer da. Det er jo ikke det. Da er det et angrep. Da er det et angrep. Ja. Og så er det, jeg tror det kan være, det, altså bruker vi den internetten vi har fått fornuftig, så tror jeg den kan være til veldig stor hjelp. Helt klart. Ja. Men så lenge det er så mye dritt på den, Jo, men er det ikke altså, hvis vi ikke gir de som ønsker bare å drive med dritt da, så mye oppmerksomhet, så ordner algoritmen opp i det. Den gjør jo det. Men dritt er jo gjerne sterkere enn det positive. Ja, men da må vi gå litt inn oss selv da. For det er vi som skaper algoritmen det er vi som skaper det som kommer opp. Ja, ja. Det kan jo være noen sånne ekstremsaker der det har vært noe tukling. Men på det generelle så tenker jeg liksom bare, det er sånn, noen sier, ja, men det er litt skummelt for algoritmen å gjøre sånn, hvis jeg liker å følge med på en type ting da, på nett, så jeg ser veldig mye på YouTube, og så, som jeg forstår gjør, ser på en type informasjon, så får jeg da mer forslag rundt den synsretningen jeg er. Ja, men det blir jo så farlig. Ja. Hvorfor er det så farlig at jeg får mer av den synsretningen jeg liker å se? Er det du som skal bestemme hva jeg får på forslag? Eller er det jeg selv? Det er du selv. Ja, og det synes jeg, og da, hva er faren med algoritmen da? Nei, det... Hvis jeg ser på veldig mye morsomme ting, ja, og jeg synes det er veldig gøy å le på kvelden, hvis det er veldig sånne folk som detter av skateboard og sånne ting, det er kjempeartig, så får jeg masse sånn. Ja. Men
jeg synes det er bedre det at jeg får bestemme det enn at en eller annen redaktør skal bestemme. Og, ja, og det er jo en grunn for at avisa leses mindre. Ja. Og typ sånne videoer, sånne type ting, ses mer av. Ja. For da har du den muligheten til å kunne switche hva vil man se, hva skal man se, og når eventuelt vil man se det. Mm. Og det har vært individ, dette er det med at du har veldig fokusert på, for du som vi pratet på før vi gikk på podden her, så skulle gjerne ønske at døgnet var litt lengre enn 24 timer, men er det det vi har blitt gitt. Men nå kan jo du ved telefonen din eller padden eller hva du en bruker, redusere. Og så kan du kanskje bestemme litt mer hva du får inn da. Mm. Så jeg har jo, det er jo forskning på det. Mm. Familier med TV mm. har dårligere inntekter enn familier uten TV. Mm. Enkelt og greit. Også, hvis du sitter og ser på TV, og du da som TV-leverandør, eller altså bestemmer hva jeg skal se hele tiden, så er ikke det nødvendigvis med på å bringe oss fremover da. Nei. Så jeg prøver liksom å ha Joe Rogan som vi pratet på da, en veldig sånn, for dem som ikke har sett på han, det er Joe Rogan Experience, en amerikansk podder. Det er en sånn candy for meg, for der får jeg underholdning, altså der får jeg glamour, og jeg får Hotel Cæsar, jeg får Paradise, jeg får all driten, jeg får liksom det jeg kan le litt av, men samtidig hver gang jeg ser på en poddmann, så lærer jeg noe nytt, for han drar inn så mye interessante mennesker, så lærer jeg litt nytt hver gang. Og så får jeg også litt underholdning. Mm. Så for meg så er den veldig god, så prøver jeg på en måte å holde meg til lydbøker og ting, altså innen faget mitt eller det jeg ønsker å lære noe rundt, og finne noen fagpersoner rundt det. Mm. I stedet for at jeg da... Du får jo så veldig mye inspirasjon. Det var helt magisk. Og det er jo sånn du kan da leve videre med demokrati, som vi har pratet om, bare for å gå inn igjen der da. På en måte. At henter du inspirasjon, så er det mye lettere å kunne... Få til alt. Sege Nord Media ble laget, utdannelsen til Sege Nord Media, det som startet, var YouTube. Ja, det var YouTube, ja. Ja, det er det begynte med. Da har YouTube hatt en suksess og oppstarter nå. Ja, men det er veldig gøy. Ja, men der jeg fikk inspirasjon, der jeg lærte det første, og så kunne jeg se hvor... du trenger ikke finne på hjulet på nytt alltid. Nei. Hvilken markedsføring fungerer best i USA? Mm. Og så bare se på statistikken, det som har funket i USA, har det kommet til Norge etter hvert? Ja, det har det gjort. Mm. Ok, skal vi gjøre det da? Ja. Ikke sant? Hvor vanskelig er det? Ja, det er sant det. Den er jo ikke så vanskelig hvis man henter inn inspirasjon. Ja, og hvis du har lyst til å lære deg å klippe, så har jeg liksom sånn der, en lang liste med dyktig fortellere, kunnskapsrike mennesker som kan lære deg det på YouTube. Mm. Du trenger ikke å gå på skolen for å lære det. Nei. Det er bare å sette på deg i hørelura, og så sette den ned, og så har du en god interesse og en god arbeidsmoral, så fikser du det. Mm. Det er helt rått. Ja. Det handler om kunnskapen og hva mennesker har å tillære seg. Da. Jeg tror sosiale medier kommer til å dra oss inn i det neste skrittet. Ja, i form av utdanning. Fy fader. Mm. Altså, har du tenkt på altså, den utdanningen du gjør nå? Den er veldig tørr og kjedelig. Ja, altså, har det vært noe utvikling der? Veldig lite i forhold til det kunne vært. Hvor mange prosent av det du lærer deg nå kommer du til å få bruk for senere i livet? 20% sikkert. Kanskje? Mm. Og det er sånn der, hvorfor tar du ikke opp det? Stilles det krav til på lærerhøyskolen på hvordan de presenterer ting? Ja. Nei, det vet jeg faktisk ikke. Jeg tror faktisk ikke. Ikke sånn i voldsomt. De har vel sikkert noen kurs de blir sendt på. Ja. Måter og retorikk og sånn. Både du og jeg vet jo det at hvis du har en matlader som bare slår på alle 12 plugga, så har du en sånn supertregen. Ja. Vi vet hvem vi lærer av. Det gjør vi. Det er ikke noe å lure på. Nei. Så det var jo sånn der, en av seg på det jeg hørte der, så... Joe Rogan har vært invitert inn i et radioprogram, og så hadde det vært en eller annen type sånn faglig, veldig sterk person, en sånn megamentor rundt det, som skulle ha en debatt med Joe Rogan. Så sier han som har det radioprogrammet, må jeg klare at han, Joe Rogan, du ser på han som en komiker, men han vet når reklamepausene kommer, han vet hvordan han skal prate, han kan dette der, så nå må du ha enden dine på rekke og rad her. Mm. Og så han bare, nei, men det var ikke noe problem. Ikke? Så sier han der programleder på dritla, Joe Rogan vant diskusjonen, men han hadde til og med feil, men han klarte å levere budskapet på en måte. Ja, og det er... Den er noe lærere skal tenke på. Ja, det tror jeg, og det er mange ukvalifiserte lærere som aldri skulle vært lærere, egentlig. Sånn er det i alle fag, sånn er det her, det vil alltid være det. Ja. Men det er liksom å ha systemer, i hvert fall gi dem det verktøy de trenger da. Mm. Men liksom lærer vi om...
Hvordan tjener du penger? Mm. Hvordan investerer du pengene dine? Ja, for det tenker jeg, for det synes jeg er litt skremmende, at sånn økonomi som folk er veldig opptatt av, og jeg har lyst til å få bli rik, og jeg, ikke sant? Det er jo... Alle ønsker å være økonomisk uavhengig, ja, eller veldig mange ganger. Ja, og så kommer det til mattetimer og økonomitimer, men hvor mye er det snakk om personlig økonomi? Ja. Ja. Det synes jeg er litt skremmende, fordi alle tall viser jo at vi låner mer penger i dag, og vi, det er ikke måte på hvordan vi låner opp penger i dag, i form av langsiktig og kortsiktig lån. Mm. Og da tenker jeg at da har vel vi gjort også en feil. Mm. Hvis vi låner mer penger, og det er en trend som viser at vi får mer lån, da må vi vel gjøre noe med i læreverket at det må vel snus med at vi får mindre lån, og så får vi heller større økonomi i form av at vi får tjukkere bok. Da. Mm. Studielån, har du tenkt over det? Ja, det har jeg gjort. Jeg synes det er skremmende hvor mye folk som sitter med det, hvor lenge. Ja. Ja. Men har du tenkt over, liksom, altså, når du tar et studielån, hvor gammel er du da? Igjen? Ja, 19-20. Ja. Du har ikke vært i arbeidslivet enda, du har ikke betalt regningen enda. Altså, du har enda ikke møtt hverdagen da, flyttet hjemme ifra. Det er riktig, ja. Stilles det noen krav til deg og din mentale tilstand før du tar det studielånet? Det gjør det egentlig ikke. Så det er sånn at hvis jeg da finner at nei, jeg skal bli froskeforsker, ja. Og så får jeg et studielån, bare tar ekstremt her nå, så skjønner alle at de penger og den utdannelsen her får den aldri tjent noen penger på. Nei. Blir stilt noen spørsmål, skal du virkelig ta det lånet der, August? Mm. Sjansen for at du tjener de, altså dette er en dårlig investering. Mm. Jeg tror ikke den samtalen eksisterer. Jeg tror faktisk ikke den gjør det i det hele tatt. Men hadde du gått til banken og skulle lånt der, så hadde banken... Jeg tror ikke du har betalingsevne. Mm. Hvis du kjøper den der gjenstanden der, så tror jeg ikke du tjener nok penger på den gjenstanden der til at dette blir et regnestykke vi ønsker å være med på. Mm. Men det skjer ikke på studielån. Nei. Du må si, vær så god. Her kan du få 1 million, altså. Ja. For det er jo mange som har det. Også. Så tror jeg du, uten at det skal gå helt, men jeg tror du kan gå personlig konkurs og kan gjeldsanere deg. Ja, det tror jeg. Men studielånet henger. Mm. Og det blir ikke borte. Nei, blir aldri borte nesten. Nei, ikke sant? Nei, så du får ikke... Om du gjorde en dårlig handel da. Ja. Så, nei, jeg tenker sånn i skolen, altså, en ting, vi kan lære i matte at 1 pluss 1, 1 kroner pluss 1 kroner, blir 2 kroner. Ja. Og det er jo for så vidt et greit mattestykke. Men hvordan skal du få det mattestykket til å funke med de 2 kronene? Mm. Altså, er det noe prat på rundt, hvis du legger den krona der, så er sjansen for at du får av 2 kroner er veldig liten. Mm. Altså, du investerer et hus, men rentene, eiendomsskatten, ditt og datt og styr og stel, så hvis du har det 5 år, så tjener du egentlig ikke noe på det. Nei. Det burde kanskje vært en del av pensum. Det burde, ja, det burde det. Og det har jeg stilt spørsmål veldig mange ganger, og for meg selv i hvert fall, at nå skal ikke jeg si at mamma og pappa, altså, mor og faren min, de hjelper meg med veldig mye. Ja. Nå er du bare 18 år enda. Jeg er bare 18 år. Så du går jo på skole enda. Ja, så de betaler jo sånn typ telefon, regninger, treningskort og litt drivstoff og sånn. Men så sier de at det viktigste er jo at Thomas, nå må du liksom, jeg jobber på Peppes litt grann nå. Så bra. Ja. Men ellers så sier de, ja, da må du spørre om mer vakter, eller så må du finne deg noe annet, ikke sant? Ja. Så de vil jo helst at det skal være selvstendig. Ja, ja. Men vi ser da at veldig mange lever jo på foreldrene sine. Mm. Og det er nødvendigvis ikke at de lever det på foreldrene sine når de er 18 heller, men når de er 25, 26, 20 år, 20. Ja, da begynner skjermen bort. Ja, ikke sant? Men den tiden du bruker nå på alt det dugnads, du er jo sånn en dugnadsorgi rundt deg, med både idrett og politikk og hele opplegget. Ja. Men det er en investering du gjør nå, tenker jeg. Altså det du har lært nå fra du var 13, frem til nå i dag og de neste årene, det er noe du kan ta med deg inn når du skal drive forretning selv, eller jobbe. Altså, du bygger jo en utdannelse. Du får jo, altså, du møter masse folk, du får masse informasjon, du blir reflektert. Det er en veldig god utdannelse. Kanskje den er mer heftig enn den skolen du går på? Det tror jeg faktisk også. I hvert fall når man skal... Når du tenker livet? Ja, også når man skal ha tid til alt. Ja. Logistikken i det har jo vært veldig, veldig artig, egentlig. Ja. Fordi det har startet tidlig, og det slutter jo sent. Og i hvert fall sånn under forrige valgkamp, da, så var det jo på hele tiden. Kjører på. Ikke sant? Okay, ja.
var jeg vel ikke hjemme før ja, 11:30 hver eneste kveld, ikke sant? Og så skulle jeg opp igjen på skolen til, til 7, og så, sånn gikk det jo, ikke sant? Var ferdig på skolen 4:30, ikke sant? Og så ble jeg hentet gjerne da 6:30, nei, 4:30, og så var det ut. Banke dører, gjør det du skal. Men går dere banke dører da? Ja, vi har ikke valgt å banke dører nå. Nei. Men vi har jo gjort det før. Ja. Så jeg har jo banket mye. Jeg banket jo over 3000 dører for Høyre i forrige stortingsvalg. Ja. Når Riise skulle inn. Ja. Ja. Så det var mye jobb. Heftig utdannelse du tar det? Ja. Det er en heftig utdannelse du tar? Ja. Dette kaller jeg utdannelse. Ja. Gå og banke dører. Det er jo... Altså, du blir jo en selger, og du blir lærer å kjenne mennesker. Ja. Altså, dette er jo noe du kommer til å få bruk for senere livet ditt uansett, så dette er en kjempeinvestering du har gjort der. Ja, ja. Og, skal det en kron til å bli til to, ja. Så driver du med det nå. Ja, det er riktig det. Ja. Og så er det en erfaring, som man sier, en livserfaring da. Ja, ja. Du får med det, og du blir kjent med mye mennesker. Det er vel egentlig det eneste som jeg synes er positivt med det jeg drømmer med. Ja. At jeg kjenner mye folk som kan gjøre det lettere da, ja. For at man... Alt er nettverk. Ja, alt er nettverk. Det er riktig det. Stilig. Ja. Det skal bli artig å følge med deg, se hvor du havner igjen. Ja. Ja, jeg har litt, det er jo, jeg synes jo, du kunne jo søtte og spilt tv-spill, ja. Og drøkket deg full i helgen, men ja. Jeg føler at du har på en måte tatt din utdannelse utenom skolesystemet svært alvorlig, at, at du, ja. du kjører på, og du har valgt, gjort en del aktive valg, som jeg er helt sikker på kommer til å gange deg senere i livet. Ja, for jeg har valgt bort mye. Mm. Det har jeg. Ja, ja. Mye, alltid fra venner til... Ja, til fester, rustige blant annet, ja. Blir jo minimal. Ja. det har vært et tøft valg. Ja. Fordi, jeg tror det er veldig riktig for det. Ja. Ja, jeg tror det er riktig også. Fordi man får mer ut, ut av dette. Enn å... Det blir litt sånn, jeg tror altså alt er jo en investering, i hvert fall som du driver nå. Mm. Om du driver en butikk, på en måte sånn som jeg gjør. Vi har denne her, og så har vi noe annet også. Ja. Men jeg tjener ikke gode penger personlig. Mm. Jeg går ikke rundt og øsler rundt sånne ting nå. Men det er en investering jeg gjør i fremtiden da. At jeg på en måte putter veldig mye tid, ulønnet tid inn i dette her. Og så håper jeg da at på en måte jeg har gjort en riktig investering, at jeg kanskje får tilbake for det om 4-5 år eller noe. Mm. Det jeg kanskje kan få av litt fritid da. Ja. At jeg kan... for min hobby og noe greier. Da. Ja, men så, det virker jo som du er jo fryktelig flink med det du driver med. Ja, og så har jeg med mye flinke folk. Jeg er flink til å få tak i gode folk. Det er, ja. Det er også viktig. Ja. Men skal ikke jeg si at du driver med en, veldig, altså en hobby? Altså, nei. Men jeg vil jo si at det er jo en, hvis det her er hobbyen din, ja. Som det sikkert er. Ja, og podden er den kosebiten. Da. Ikke sant? Ja. Så har du en veldig god og fin jobb. Ja, ja, jeg kunne ikke bedt om noe bedre. Nei, ikke sant? For det er jo det jeg merker også, at hvis man finner noe som man kan jobbe med som er en hobby, så kan du jo drive med det lenge. Ja. Og så tenker du ikke antall timer i starten, fordi da tenker du at dette er artig. Mm. Og som du sier, lang sikt. Mm. Og så får du noe ut av det om en stund. Mm. Forhåpentligvis. Forhåpentligvis. Og noen ganger så bommer vi der, og så da er det å bare tygge sammen tennene, ja. Og så bare gyser vi på igjen. Ja, men dere har gjort det veldig bra. Ja, vi har, jo, har jo følt med på disse filmene som dere har laget aktivt. Ja. Jeg tror vi har levert over 1000 filmer hittil i år til kunder. Ja. Det er ganske robust. Det er bra. Ja. Det er mat det, ja. Det er, som skal ut. Fast food ut med det. Mm. Og det er jo dette som er inn. Ja, dette er det neste. Ja. Eller det er nå, og det kommer til å bli sterkere. Ja. Jeg tror det vi sitter og prater i nå, spesielt podd, det kommer til å få samme bølgen som vi har hatt i USA. Ja. Så jeg synes det er veldig gøy å være litt, ikke det jeg skal si at jeg er tidlig på, for det er forferdelig mye gode podder utre, ja. Og mye, mye bra i Norge, og mye bra i Sverige, og ikke minst i utlandet. Mm. Men det er veldig gøy å i hvert fall begynne og ta tak i dette mediet her. Da. Sånn som moren min da, hun kjører en god del bil, og hun sier jo det, ja, nå, og så spør jeg, hva er det du egentlig gjør når du sitter og kjører bil? Ja. Nei, jeg hører på sånn lydbok og podd da, sier jeg. Noe som jeg forbinder med at da har du blitt gammel. Ja. Ikke sant? Ja. Da er det sånn konekjøring liksom, ja. Med podd. Ja. Ja. Men nå har jeg begynt med det selv. Jeg vet det selv. Ikke sant? Tøft. Ja. Det er godt å høre. Ja. Fordi det er, jeg kjører en god del bil, og da er det jo ikke alltid når du har hørt de samme sangene gå igjen to ganger eller tre ganger på, på en times tid, så vet jeg at da har radio samfunnet blitt veldig lite. Mm.
at da er det over på podcast og Spotify. Selvfølgelig har jeg Spotify, mm. men det begynner jo faktisk å gå over fra musikk til podcast. Podcasten, det jeg hører på, av lydbøker og podcast, mm. så har jeg begynt i senere tid med at jeg, når jeg hører et eller annet da, som er glupt, noe jeg ser at dette er noe jeg kan ta med meg inn i livet mitt eller hverdagen min, ja. Her er det et eller annet, så stopper jeg det opp, og så skriver jeg ned det, mm. så lager jeg på en måte en sånn glup liste. Ja. Og så innmellom på morgenen da, så går jeg gjennom den lista, mm. det kan gå til at 2-3-4 dager etterpå, eller uke etterpå, at nei, det var kanskje ikke, og så er det noen som treffer der. Ja. Så prøver jeg liksom å plukke ut, men stort sett, hvis du velger ganske riktig av lydbøker og podcaster, mm. så får du flere av de områdene, men det er veldig viktig å stoppe det da, mm. og plukke ut den informasjonen, skrive ned noen stikkord, mm. så at du kan tenke på det en gang til senere. Mm. Så kanskje det er da med av gangene at jeg får en litt bedre dag i morgen. Ja, det er sant det. Så det er ganske enkelt. Ja, det har jo blitt artig at det er interessant at det på en måte er stemmer som kan være med å skape bilder da. Ja. Det har jo vært det før også, ja. Men før så var det en bøker. Ja. Men nå er det stemmer. Mm. Det er jo gjerne det som jeg synes er mye artigere å høre på podd enn lese bok. Da. Ja. Ja. Nei, jeg er ikke noe glad i å lese generelt, men jeg er forferdelig glad i lydbøker. Ja. Så jeg prøver å høre liksom noen timer hver dag. Da, ja. Sette, det er liksom... Kvalitetstid. Ja, det er veldig ordentlig. Mm. Og så har jeg mulighet til å lære noe nytt. Ja. For det er jo... Faren med meg, jeg er 42 og du er 18, er at når du kommer opp igjen, i den alderen jeg er nå, mm. så kan du bli tilfreds. Og det er fortsatt bra å bli tilfreds, men det er veldig fort å bli lat da, og glemme å henge på i svinga. Og det blir veldig fort akterutseilt hvis du ikke er flink og hele tiden putter på noen nye tanker og nye kunnskap. Mm. Og da synes jeg både podd og lydbøker er helt genialt. Mm. Jeg er jo det. Avslutningsvis, du er jo en fyr som gønner på, og det synes vi er kult. Ja. Det er ikke noe som varmer hjertet mitt bedre enn det da. Men... Har du noen tips og råd? Til ungdom eller til? Til ungdom. Hva, det, hvordan klarer du å kjøre på? Eller hva? Nei, jeg tenker at sånn som jeg gjorde i starten, du kan ikke tenke at du skal tjene store penger, eller må bruke mye tid, for det må du. Driv med en hobby da, som du liker, for da kan du bruke mye tid. Noen gode tips og råd er jo det å veilede, finne noen gode mentor. Ja. Ikke sant? For det har jeg gjort. Mm. Noen som også gjerne driver med noe av det samme. For da kan du også få... det er mye lettere da. Kunne du bare reise og så prate og så... Ja, du trenger å ha noe å støtte seg på. Ja. Ja. Så nødvendigvis ikke bare prate om det, men prate om andre ting også. Mm. Og så det å tørre å satse. Altså jeg elsker gründere. Unge gründere er jo kjempebra. Mm. Det er det som er fremtiden. Det er det. Stort sett. Stort sett. Ja. Tusen takk for tiden du tok. Jo, tusen takk for at jeg fikk komme. Husk å stemme, folkens. Ja, det er viktig. Det hadde vært gøy. Ja. Kunne ikke Ringsaker blitt det liksom beste kommunen i Norge på å bruke stemmen sin? Ja? Det hadde vært veldig artig. Det kunne vært et fellesmål for Ringsaker, og de andre kommunene rundt, så klart, for andre i Norge. Altså, veldig viktig å bruke stemmen vår. Ja. Sett av om så 10 minutter bare, gå gjennom partiprogrammet kjapt på nett, og velg et eller annet. Ja, jeg skal ikke begynne å love at si sånn at hvis vi får altså at hvis både hvis Ringsaker-lista da får en veldig god oppslutning, så de i hvert fall får inn et par stykker, skal jeg sykle Lillehammer, Oslo. Oi. Skal jeg ta et sånt mål? Ja. At hvis vi får 10% nå betyr det at da må lytterne her også spre dette videre. Ja. Hvis Ringsaker-lista får 10% så oppslutning, så skal hele Ringsaker-lista, altså Hans Christian, skal Katrine, og så skal jeg, og dra med meg folk også. Ja. Da skal vi sykle. Da skal vi sykle Lillehammer Oslo. Så bra. Ja, som et team. Som et team. Ja, for å vise at dette her kan vi få med oss enda flere folk fra Ringsaker på. Bruk stemma, folkens. Ja. Mm. Sett deg ned, se på partiprogrammet, ta en avgjørelse, det er ikke så farlig. Det er verre å ikke bruke den. Bruk stemma. Yes. Takk.